Karsten Warholm mot Ryan Benjamin. Vi vet at Karsten Warholm er startrask. Han kan ha opp mot sekundet på Benjamin. Etter fem hekker, allerede opp mot Dos Santos, ligger foran Benjamin, men Benjamin har ikke gitt så mye som han har gjort noen ganger tidligere. Foreløpig ser dette rent og fint ut for Karsten Warholm, men Benjamin har definitivt ikke gitt seg, og vi vet at amerikaneren har en meget god avslutning ut på oppløpet, det olympiske oppløpet i Tokyo. Karsten Warholm og Ryan Benjamin, det blir den duellen vi har håpet på, men så kommer amerikaneren sigende. Warholm fortsatt først over den siste hekken, og han holder unna og er olympisk mester! 45-94! 45-94! 45-94! Og han takler det enorme presset for en mann vi har i Karsten Warholm. Og han tror ikke sine egne øyne. Benjamin